Hvis vi må stenge veien, kan du stole på at det viktig. Du kan stole på at vi gjør alt vi kan for å sørge for at nødetater kommer raskest mulig fram for å hjelpe de som trenger det. For vårt mål å oppfylle nullvisjonen. Null drepte eller hardt skadde I trafikken. Døgnet rundt, året rundt, overvåker vi veiene I Norge. Og når uhell skjer, vi umiddelbart I kontakt med nødetater og entreprenører. Og vi gir deg oppdatert informasjon så raskt vi kan. Veitrafikksentralen melder om at tunnel. Så kanskje må du vente. Kanskje må du ta en omvei, men selv om du kanskje blir litt forsinket, gjør vi I Statens vegvesen vårt, så vi alle kommer trygt fram. Derfor kan du stole på at når vi må stenge veien, det viktig.